Da skal vi ha en playoff-kamp her mellom Team Hulsker og Kombinert. De står likt etter gruppespillet, og dermed skal dette avgjøres etter overtidsreglene. 2-2 er det fortsatt ikke avgjort etter ett minutt, så er det 1-1 etter det. Og det er altså de to kombinerte gutta da. Espen Bjørnstad og Espen Andersen, som er ute her mot Freddy Dos Santos og selveste lagkaptein Bernt Hulsker. Og vi er klare. 1 minutt, 2-2. Og Hulsker er rett i angrep. Ja, prøver å gjøre det selv, det er Hulsker. 1 minutt altså, og så er det 1-1 etter det. Hulsker, ja, det har vært best på så langt i turneringen. Hulsker er å skjerme, det har vært bra på også. Nå får sin andre avslutning tidlig der, Bernt Hulsker, og så er det Dos Santos. Ja, bra jobba av kombinert gutta. Er tilbake der og får en forferdelig kanonade mot seg nå. Og bruker løpstyrken sin, tror jeg. Kommer seg tett opp i Dos Santos og Hulsker. Bernt, der er Freddy, og der er avgjort. Freddy Dos Santos sender Argentina til semifinalet.